trenger ikke avanserte treningsapparater for å få deg en god økt. Nå har jeg laget enkle og effektive øvelser som får deg i gang. Er dere klare for en ny økt? Ja! Før man starter å trene, så er det viktig å varme opp hele kroppen. Krabbeoppvarming er en perfekt måte å gjøre det på. Kan ikke dere bare gjøre sånn? Der ja, og så krabber dere fremover. Hold dere fremover. Prøv å få kneet helt opp til motsatt albu. Kan dere stanse og så gå litt bakover? Og frem. Vi skal fortsette med en yoga-pose. Yoga-planke er en god øvelse for å varme opp overkroppen og strekke bakside lår og legg. Gjør den sakte hvis du ønsker mer strekk, og så gjør du den raskt når du vil ha pulsen og bli veldig god over. Spre fingrene, og så kniper dere mellom skulderbladene, slipper hoftene ned, sånn at lårene nesten kommer ned i bakken. Se opp. Opp med hodet. Og så skyver dere motsatt. Opp med setet. Hælene presses i bakken. Hvis det er sånn at du har lyst til å kjøre én øvelse om morgenen, så er denne perfekt. Da får du strekken, bli god og varm, og få jobbet med både skuldrene og tøyd ut bak. Det eneste vi trenger er en benk. Første øvelse, det er jumping jacks. Her er det viktig å få opp pulsen, så hold et høyt tempo, store bevegelser og ta i alt du klarer. Da klapper dere på toppen. Der ja! Det trenger ikke å være synkront, altså. Raskest mulig tempo. Øvelse to, det er push-ups. Her styrker du bryst og armstrekker. Tenk at du skal enten jobbe deg oppover i en oppoverbakke eller en nedoverbakke, hvis du ønsker å gjøre det lettere eller vanskeligere. Nå holder du linja gjennom kroppen din bra, og treffer med brystet hver gang. Så gjør dere klare for neste øvelse. Det var steppet på benken. Og her jobber du med all muskulatur i underkroppen. Plasser hele foten på benken og press hofta opp og frem. Høyt kneløft og bytte. Og da vil vi at den foten opp på benken skal strekkes helt ut til kneet. Og siste øvelsen så kjører vi en mountain climber. Så da trekker dere inn fra en plankeposisjon. Her jobber du med å styrke kjernemuskulatur og stabilisering over skulder. Du skal holde hoftene høyt nok når du trekker annethvert ben i. Ok, er dere klare? Frem med brystet, strak i ryggen og trekk inn. Og så kjenner du at du sklir litt, så press inn i skulderen min her fremme. Så fremover, fremover, fremover. Der ja. Så bruk skuldrene til å presse frem og inn i hånda mi. Hver eneste inn til meg. Der ja. Og der kommer siste delen. Og pust. Det var 4 minutter. Kjempebra innsats. Her skal jeg øve på sommeren. Ved å gjøre disse enkle øvelsene får du styrket hele kroppen. Finn fram solkrem, finn deg en venn, og finn sommerformen. Lykke til!